Da jeg er nå på Peugeot Hotel og skal bli kjørt opp til Storefjell nå av mamma. Så her er jeg. You can find me, can talk to you and help you. I'm gonna keep you briefly. Ja dere, da det Valentine's Day, og her sitter jeg med to jenter, og vi trøkker i oss mat. Romantisk! Så jævlig fornøyd, dette. Ja, her er romkameratene mine. Bolberg! Og Marte. Fjellmakte. Er det politi? Hjelp? Already we're bringing out our community women here for heat number two, so let's bring them in. Day number six from across the board models, Rachel Travis. Day five from Rosa Gina Hamlet. Thank you.
last heat. Score to be here, 90 kilos. Hey, Bobby Hawks at 95. What up with that lift? Jesus, we're making it look easy. A 90 going for Heidi Ulofsen, lane number 5. A solid 8.